Definer IFC-egenskapssett med mer fleksibilitet for å implementere egne OpenBIM-prosesser. Takket være den nye og oversiktlige PSET-konfiguratoren kan du tilordne standard objektegenskaper så vel som egenskaper spesifisert av retningslinjer for modellering og klientkrav. For eksempel kan du iverksette samarbeidsprosessen for prosjektering av utsparing i henhold til retningslinjer. De individuelt definerte egenskapene, som korrigerings- og inspeksjonsinstruksjoner, eksporteres i IFC-filen. De kan importeres av alle prosjektdeltakere, samt vises i deres OpenBIM-programvare. PSET-konfiguratoren i DDSCAD 18 er intuitiv og tilbyr bedre informasjonsutveksling når du samarbeider i OpenBIM-arbeidsflyter.